Velkommen hit, Alexander. Tusen takk. Hva skal du spille for oss? Nei, altså, jeg var bare tilfeldig backstage, og så ble jeg så rørt av dine historier, Trine Lise, at jeg smekret sammen en liten hyllest. Oh my god, jeg begynner å grine! Trine, Trine Lise Olsen. Jeg vil snakke med deg og stemmen i hodet ditt. Trine, Trine Lise Olsen. Jeg kan godt være Jack i din Titanic. Ai, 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 ai. Tusen takk. Du fantastisk. Yes. Hva føler du, nå, Trine Lise? Lykkelig. Ja, hva, men dere også, hva synes dere? Ikke like bra som Timothy. Timothy, synes jeg, men han er helt oppi der, selvfølgelig. Da lar vi det bli siste ord, men jeg tror vi har en vinner allikevel. Tusen takk til Trine Lise Olsen, til deg, Elvestad, til Sandeep Singh, og takk til deg også, Markus. Og gratulerer, Alexander Rybak! Og med det så sier vi takk for oss her i kveld. Vi ses neste lørdag. Inntil da, ha vært for andre. Ha det bra!